ringe til hjelp, jeg. Jeg bor like oppi her. Lise nå. Jeg møter ringere. Hei da. Det går bra dette her, ser du vel. Pianisten, det er Stein. Og de to skjønnhetene som står der borte, det er Willy. Og han som står og tørker hår der, det er Basse. Gubbene! Flasjlask. Ja, men jeg vet enda ikke hva som skjedde der nede. Det begynte vel egentlig nyttårsaften, gjorde det ikke det, da? Jo, for du vet, du sitter litt sånn og tenker på livet som ved inngangen til det nye året, ikke sant? Ikke sant? Jo. Så, ja, i hvert fall så sa Stein. Ja. Ja, vi driter i alt. Vi setter i gang banen igjen, kutter jobben og... Satser på det frie livet, sa jeg. Alle tente sånn faen på det. Unntaken Willy da, som plutselig ble noe jævla skeptisk. Så skrek plutselig Eva. Ja, men hvorfor blir det aldri noe av sånt når alle har jo løst? Tok vi opp spillingen igjen da, vet du. Så hadde vi litt dårlig med startkapital. Derfor dumpa vi vogna. Basse ble med ned. Willy hentet han opp igjen. Det er jo leit at det motet skal svikte akkurat nå, altså. Hurra for 17. mai, ja. Skål. Skål, da. Så det blir ikke noe av nå, da? Jo, hvis faen er det gjerne klart blir nå. Det er du som har dratt om dette her. Og noen har fått det bra. Hvordan går det? Jo, nå går det virkelig. Bra. Veldig bra. Fint. Men vi tar den en gang til. Men var det surt? Nei, nei, nei. Vi bare tar en så vi har en ekstra. For fil. Ja, det kan vi også se. Fint. Ja, ja, Stein. Startet for alvor nå. Ja, vi tenkte vi skulle prøve oss. Ja, du har skikkelig kommet deg godt i gang, da. Det er ikke gærent til det her. Unnskyld. Ja. Tom her, ja. Jo da, du er i gang. Ja da, fint. Yes da. Helt topp, helt topp. Lørdag? Muligens. Men ørene mine hører ikke under fem lapper, det sier jeg det. Ja, ok. Hei. Ja, får vi gi deg en håndstrekning, vel? Faen jævlig ordentlig av det. Ja. Det var du som fikk oss til byen den gangen. Ja, jeg hjelper gjerne guttene å bli store også, jeg vet det. Men en ting jeg lurer på er... Hvordan pokker klarte å få lurt med Johnny på dette her? Johnny? Ja. Vel... Ja, akkurat han har ikke direkte fått spurt enda, altså. Stein, du er bra. Ingen tvil om det. Men uten Johnny så har du ikke noe band. Nei, men vi har jo tenkt å prøve å få tatt den fast. Sorry. Skal vi prøve å starte opp igjen da, gutter? Kan ikke vi i hvert fall få en sjanse til å prøve å få tak i den da? Jo, jo, jo. Ok, da starter vi igjen. Har du sett noe til Johnny? Det er han, Johnny! Har du noen peiling på han? Nei, jeg vet ikke, men... Nei, men jeg håper dere finner han. Han kan til og med spille han. Vi er bare nødt til å finne han, altså. Ja, just, vi fikser dette, vi. Det er jævla sær, vet du. Det kom noe litt brått på det da, Karo. Ja,
Hør etter om det er noen som vet hvor det har blitt av Johnny, ja. Johnny, Johnny? Nei. Har du sett noe til Johnny? Nei. Har du sett noe til Johnny? Johnny? Åh, hva har sett den? Nei. Har du sett noe til Johnny? Ja. Johnny? Nei, han valgte ikke her lenger. Jeg vet hvor det skal i morgen, jeg. Hvordan? Skraphandelen på Furuset. Heisan. Hei. Jo, nå skal du høre. Nytt rockeband på gang. Med kjempesjanser. Jeg er ikke klar over det skjer engang. Helt ferske, altså. Ja, det er det som er fordelen med det, vet du. Nå går den for knapper og glansbilder. Ja, men hvorfor i all verden skulle jeg bli med på noe sånt, da? Det perfekte opplegget. Ditt navn og nytt band. Ja, men jeg synger vel en helt annen stil også, jeg, Tom. Jo, jo, men de spiller litt gammeldags originalrock, men det plukker jeg fort av det, vet du. Men jeg har et kjempetilbud å komme til det. Det kan du faen ikke si nei takk til, altså. Men jeg blir ikke med å lure de gutta. Lure dem? Det er ikke snakk om lure dem. For det er alle sammen, dette her. For dem også. 50% til deg og bandet, 50% til meg. Det er den streiteste deal, altså. Bra, karer. Skal ha takket Johnny, vi. Johnny? Ja, men der er valsetten. Jeg har ikke peiling på disse tullingene her. Her er de spenn, gærne, hele beite. Det er bare å velge fritt. Der er den. Fremtidsjobben i Kongerik, er dere, vet du? Nei, vi tenkte vi skulle hjelpe deg ut av den jævla søpla vi. Så mener jeg at jeg skal gi opp da fagarbe og vaste inntekter, da? For å, ja. Hudre hvordan gikk sist. Vi har forandret mye på 2 år. Vel, vi har forandret oss vi også. Alvor nå. Jeg har ikke noe sånn avansert, men vi spiller det vi liker. Ikke noe sjefer og dritt. Det gjelder alt 50-50. Så jeg skal gi opp alt dette her, bare for å slenge meg deg. Det, tror du vi har gjort da? Hæ? Det kom jo litt brått på dette her da, men... Du, valsheten. Du er en eggutt ansatt her for å stå og prate med seg halvtomstinga der hele dagen, altså. Kan du se å komme i arbeid? Jeg skulle jogge meg finne med en å gjøre, altså. Jeg får ta i øk, Kalle. Her er vi. Du finner saken din over der. Du står her. Brettet ditt er over der. Du skal bort hit. Ja. Da mangler vi bare en mann, da. Johnny kommer. Ja, fint. Håper det. Bjørni. Hei. Tom. Basse. Fin greier du har her, da. Skikkelig Rikenbakke. Nå står flest også, da. Ja, fint. Ja. Tida går den. Kommer han eller kommer han ikke? Kjenner vel han vel. Tar jeg tid før han kommer i siget, vet du. Svært at tidlig dagen begynner for dekk, Kara. Har ikke forandret mye, skjønner jeg. Ok, da starter vi. Hører dere meg?
Takk skal du ha. Klarer du nå? Ja, tror det. Fint. Da tar vi en gutter. Ok. 1, 2, 3, 4. Ja. Værst dette her, karer. Men hvis dere får det til å låte litt mer moderne, så tror jeg det var en fordel, ja. Helvete heller, vi kjører autentisk, vi. Det er stilen vår, nemlig. Hva er det dere snakker om? Kjøpt gamle... Hva er helvetes fossiler? Hey, I said it, tell me, baby, what's wrong with you? The misty haunts and the winds say through. I said it, tell me, baby, face to face. I can't another man take my place. Begynner å svinge nå. Kjør opp den bassen her litt. En original bassbrett. Ja, meget. Kjør den hele ned. Ok, jeg kommer inn, jeg gutter. Ja, men jeg hadde jo problemer med forsterkeren hele tiden. Det går ikke an å bedømme dette alt nå. Første gang i studio greier. Det er ikke det det går på. Du må se det som det er. Jo, men jeg kom jo ut av det fordi jeg showa tulla litt ekstra. Første gang, ikke sant? Du er nødt til å innse dette her, Lasse. Lasse? Dere vet like godt som meg at den er for dårlig. Kan ikke bare kibbe den ut, venn? Vi hjelper i hvert fall ikke Basse med å bli blevte nå. Lykke til videre, da. Ja, dere skal vel ikke bare la han gå? Fy faen, jeg synes det var spennende med alt det fine preiket deres. Det var kanskje ikke annet enn preik. Tenk på den fyren har satsa, da. Faen, du skal si til den, da. Det vet ikke jeg. Det er dere som kjenner den. Men poenget var i hvert fall at dere skulle holde sammen. Å,
Har hun røyk? Begynner nå igjen. Ja, det driter du i. Frie livet, ja. Spørs om det blir noe annet enn stress og masse hele greia nå. Mangler jo bandbuss til og med. Begynner å rakne litt av hvert dette her nå. Hadde enda fått disse forsikringspengene, så... Ja, så hva da? Nei, så kunne kanskje jeg ha ordnet noen buss eller noe. Det blir ikke rare greiene likevel. De underbetaler som faen, vet du. Nei, det er ikke mye ærlighet igjen i denne bedritende verden, nei. Ja, men gitaren din, Basse! Visst faen, gitaren din, ja. Den er jo mye mer verdt enn den der råtne BMW-en. Rikenbakeren, ja. Ja, ja, også hvis vi får villig til å offre bilen sin. Ja, da skal jeg selge gitaren. Da skal du få se på buss, da. Vårt nye hjem. Det er klart vi må ha oppvarming. Faen meg, med de køyene der produserer vi egenvarme, mann. Ja, jeg skal ha seng til å slå opp. Ja, var det ikke du som skulle kjøre? Du skal vel ha dobbeltseng, du? Nei, vi bygger en hem, så kan vi ligge oppi der alle sammen. Skal du ligge oppi hems med alle sammen? Fus! Svart, hva er det som skjer her, da? Willy og jeg har jobbet i flere timer. Du skulle vært her for lenge siden. Ja. Det er deg de venter på oppi der, vet du. Bare kom deg på øvd, du. Med bassisten. Da får du kjørt deg. Ta på dette, altså. Kanskje du har lyst til å være med opp til meg og ta en pils og høre på plate og slappe litt? Ja, koselig det, men kanskje jeg kan ha til gode? Ja. Hæ? Jeg kunne godt tenkt meg å høre på plate, jeg. Det er bare å gå opp det. Her er nøkla. Nei. Hvorfor skulle jeg det, da? Hvorfor ikke? Det er studien, det, vet du. Nei, men hør nå her, da. Her har jo faen meg ditt livs største sjanse til studier i marken, jente. Marken. Er det ikke 5 minutter? Er det bra, eller? Hei, Kari. Hei, Kari. Skal ikke forstyrre. Bare tenkte at du skulle få ta en titt, se, hilse på Unni-Li. Hei. Hei. Morgen, Basse. Å, hei. Hva spiller du for noe? Unni-Li skal bli inn på en startunni, og den tar vi til uka. Så sett i gang, kjør inn låter, og så fikser jeg resten. Er det greit? Fint, vi må stikke igjen med en gang. Pressmøt og dritt venter. Kom igjen, Unni. Og deg, bussen, vi har faen ikke sett noen navn på den. Har ikke noen navn å male på den, jo. Nå må du for faen få ut fingeren, altså. Skal vi satse, så satser vi stort, og det vet du. Kunne du kalle oss for rockefeller? Nei. Teiper opp nesa, så kaller vi oss for oppstoppers. Fred Gunnars. Rockefor? Nei, nei. Jo, det hadde i alle fall passet. Nei. Hvem i helvete er det som har hengt opp den bedritende plakaten på bussen vår? Syns jeg svettet, jeg vil. Tar jeg en dram, da? Det er sikkert han manageren og han Tom. Han flyr rundt med en sånn plakat under armen der og... Faen, er det han der Tom fikk sammen med bussen vår å gjøre? Du, han er i gang med å skaffe oss en turné allerede, Willy. Er ikke det bra? Beunderlig!
Unni-li, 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 Unni-li. Ja vel, så vi skal bli et backingorkester for Unni-li nå. Er det det vi har satsa for? Faen, så alvorlig å begynne å se på det nå. Ikke det som var vitsen, vel? Du kjører jo en helt annen stil, jo. Kommers til 1000. Du, han fikser den, han vet hva han driver med. Du ser bare negativt på han, du, Willy. Nei, jeg ser ikke bare negativt på han. Fikseren har gjort oss en bra ting, han. Han har skaffet oss en helvetes bra bassist. Ja, jeg er enig med deg. Han er mye bedre enn meg, i hvert fall. Altså, nå skaffer han oss kanskje en ene bedre vokalist også, altså. Men bandnavnet, har vi det nå? Mye småting som står igjen, vet du. Ja da. Massevis. Mm. Pils og grillkull og... Ja, pølser og bønner og flesk og... Fy faen, tenk deg det, ja. Massevis. Tenk deg det, bare røsser det på med damer. Faen er du har i den baggen der, du. Pølser. Så det er der du har det, altså. Har du spurt ham å bli med? Nei, men jeg har bestemt meg at jeg skal bli med. De har spurt deg. Ja. Hvem da? Nei, både Willy og Basse. Nei, men bli inn på et rør her da. Hos meg, 17. mai. Da la de ut, husker du? Hva er dette da? Det er bare rør jo. Hva hadde du ventet deg for noe? Hva vet du om gutter egentlig? Jeg skal si deg noe, jeg bor sammen med far min og to mindre brødre. De er sånn. Mannfolk er gutter uansett, og bare ikke vent deg noe mer enn det. Alle er ikke sånn, altså. Ja, prøv å finne han, da. Da kaller vi oss Unni-Lis poporkester, da. Det blir fint. Er det så farlig med det navnet? Selv en stygg blomst har jeg rot. Går du nå? Nå som jeg har det på tunga? Men du, Willy. Du får jenke deg litt grann når det gjelder det der med Unni-Li, altså. Alle er nødt til å jenke seg, vet du. Se på meg, ja. Det var var igjen. Var hva? Det der gruppenavnet. Å, ja, ja. Jeg har det på tunga, skjønner du. Vent litt nå. Kanskje de kara skal ha deg en kvass en så det kvikner tall i hugget? Vi er en gjeng på vei mot toppen. Rock er en feber vi har i kroppen. Når vi drar det på scenen kan du ikke ta feil. Rocken ruller for full av seil. Rockin' Mountains. Rockin' Mountains. Vi er lei av å jobbe fra 7 til 4. Rockin' Mountains. For trangen til frihet har begynt å spire. Rockin' Mountains. Rockin' Mountains er vårt navn og symbolet på en vei mot toppen som vi skal nå. Ja, venter du, se meg, Ingrid. Åh, er det på gang, eller? Ja, jeg er helt... Åh, faen. 3, 4. Well, I think I'm here.
Denver town, cute as she can be. Well, I got a girl in Denver town, cute as she can be. She's my same girl and she belongs to me. When the Saturday night we jump in my car and drive into the heart. When the Saturday night we jump in my car and drive into the heart. She sings wah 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 wah, she's wild. Var det mulig å få inn av underlig her da? Takk godt en villig for innsatsen, og Rocky Mountains fortsatt nå med kveldens hovedattraksjon, Unni Li. Vær så god! Ronny, opp av køya, bli med ut og ri litt. Vi
Jeg har reddet. Vi vrir oss opp i salen når vi rir i fjell og myr. Og føler oss og frier slik som skogen svinner dyr. Vi rir, rir, rir hele dagen lang. Alt vi har, har, har er en enkel sang. Se på. Prøver han faen å sjarmere gjengen min nå. Gjett om hun skal få konkurransa. Jo, bra, bra. Han begynner å gi litt med seg selv, så det ordner seg. Ja, sånn her er litt av en type også, altså. Vilje, ja. Nei, takk. Ikke noe fare med han. Han er på god glid, han. You will see where there's some real rock and roll. A boogie boogie party tonight. They are rocking in the kitchen, they're rolling in the hall. So it's really straight on song, you're right. I'm ready, she's gone. About the sun.
But you never taught me how. You never taught me how. You never taught me how to say goodbye. Kom her, Basse! Ja, bli med du også! At vi er nødt til å ha det stilt i resepsjonen. Jo, jo. Vi har hatt en jævla stri tørn nå, så jeg er nødt til å la gutta få lov å slå litt ut med armene og ha litt gøy. Og... Ja, men bare litt, da. Ja, det er klart det. Få seks pils her også, ja. Nei, det er for sent. Fikser det, du? Hør forekorset tok en tur gjennom byen. Da så jeg jenter, det var litt av et syn. Jeg sa hei, har du lyst til å bli med meg? Kom i 57 skjell, jeg er betatt av deg. Rock hører hjemme i en enkel bil. En fordel kjell er kutt til wheel. De hviler i garasje under vinter og snø. På 50 år og smerler, de skal aldri dø. Vi smiter og rister på hodet også. Det må en kjell er til før jeg sier ja. Jeg sa det av til meg at du var alt for fin. Til å skli rundt i byen i skjeven min. Rokker jeg med en enkel bil. Syns du ikke det, så er du homofil. Nei faen, det gidder ikke jeg være med kore på, så. Det var ikke sånn ment da, vet du. Det er ikke det vi så drit ut folk, vel? Men det skal vist være gode biler. Jeg som trodde dette var et avholdshotell. Så er det sånt sted. Kikk for pakker stille med deg. Hør du ikke? Kikk stille med deg for søren. Hallo? Jøss, hva gjør dere her da? Maskinskade. Maskinen går ikke før i morgen tidlig. Men hva faen gjør dere her? Maskinferd med bussen. Får regninga i morgen med kvittering og stempel. Jeg synes dere har begynt å bli veldig kvikk her nå. Jeg er ferdig med å gjøre det, for faen. Vel, det var litt planlagt også da, vet du. Dette her kan vi. Nå. Det blir en lang dag i morgen, dere. Dessuten må dere kjøre meg og Unni ut på flyplassen. Tidlig enda, vel? Nei. Vi får vel se og finne oss noe skreppe, vi jo vel? Ja. Ok, kom igjen. Få ut fingeren bak der, da. Var det? Fitt det her.
Få den opp, da! Ja, lukk opp øynene. Ikke tid til gøy nå. Du driver med. Nå må dere slutte å spille. Da, vi spiller samme faen om huset ramler ned. Vi har en kontrakt her. Det er ikke det du lovte å skuse her. Det blir jo ikke en kjeft hjem på noen måten her. Ja, det er jo. Se her. Nei, nå må du sannelig gi det. Se her. Kom deg hjem, din jævla Oslo-far! Faen, her går det for en formue bare i tomflaske, mann. Jeg har vært i bransjen i 15 år. Disse gutta spiller topp musikk. Du har ikke lært mye på disse 15 årene. Her blir det i hvert fall ikke 5 øre i betaling, det kan jeg si. Den kontrakten er safe her i lomma mi. Det spiller ingen rolle. Det blir erstatningsansvar. Politi har den i gata her. Politi har den i gata. Jeg er faen i, for det er ikke gutta mine. Kan ikke betale deg noe uten bevilgning, vet du. Du må jo skjønne det. Det er vakten din du burde snakke til. Nei da, du er ikke hjemme i Oslo nå, vet du. Det er skikkelig sted her. Vet du faen ikke hva slags sted du bukker oss inn på en gang, ja. Dere breier som dere har i publikum, dere. Dere har ikke det. Det tok meg 10 år å bygge opp, Unni. Ja, la oss slappe av nå. I morgen er vi kommet frem til første siden. I dette gamet er det toppen reklame med litt bråk og politi og sånn. Ja, sant. Det er imagen som teller, vet du. Ikke kvaliteten. Dere må skjønne at dere har kommet til en jævla tøff bransje. Men dette blir jo bare prat. Og penger er det ingen som har sett noe til enda. Og kontrakt? Neida. Men i helskoten, vi skulle vel det likt? Billy er jo delvis artist, han. Det er klart han skal ha noe mer. Det er livets realiteter, det. Nei, kutt ut, da. Faen, ikke glemme hva som er avtalen med hele opplegget her, da. Ja, det blir det i hvert fall ikke snakk om. I den var like mange pølser til alle sammen. Vi kunne jo forsøke å samarbeide litt, da. Med den kontakten som dere har med disse bilfolka og sånt nå. Hadde en Dodge jeg i gamle dager, i de gyllene årene nede på Jungstorvet. Kjenner ikke igjen noen av gutta lenger, vet du, så... Kanskje jeg kunne vri deg litt foran Unni? Jobbe deg litt opp, altså. Det. Neste jobben er... Heimkarstevn i Haugesund. Kan ikke du prøve å fikse over folk fra miljøet ditt i Oslo? Jeg mener, det går jo akkurat sånn som vi ønsket oss. Jeg i hvert fall. Men det er sikkert lurt at dere å diskutere litt nærmere dette manageropplegget her. Jaså, tenk du trappe ned, mor? Jeg skal fortelle deg en ting, jeg. Det er bare for meg å trykke på et par knapper, så er du tilbake i jordhytta hvor du kom fra. Du skjønner hva jeg mener. Forklar dem noe. Ganske klart og tydelig, hva? You, shut up. Du, har du tenkt å la det innstrømmet ta stå her, eller? Yes. Er du skadet? Neida. Det er bare denne forbanna ridegass som henger igjen. Lurer på hva Willy har oppe i huet sitt nå, igjen. Jeg tenker du på bråket med låta, eller kranger nå etterpå, eller? Nei, sånn er det helt tatt. Jeg tror han føler at han skal ta hele gruppas eksistens på egen skulder. Jeg mener, både forsvar og avhengigheten. Men også prøve å gjennomføre opplegget på et mer realistisk grunnlag. Yes.
Var det voldsomt da? Nei, jeg liker å reflektere over ting, sånn som de kommer etter hvert. Er det noe mer du har reflektert over da? Ja. Sånn som for eksempel deg og Eva. Eva? Og meg? Nei. Vil du smake litt vestlending, Unni? Hey man, why don't you just leave her alone? Det er ikke du den rette til å si, din svarte jævel. Hadde du vært halvparten til mannfolk, så kunne du prise deg lykkelig. Kill! Ah! Helvete! Å ja! Jeg lurer på om han der Willy Fix klarer å ordne dette bedre enn han managern. Og jeg lurer på om jeg gidder å være med lenger. Hvem er det som skal ta mikseren da? Kan ta han du. Må ikke dra du. Hva gjør det da? Det blir ikke noe gøy da, jeg... Vi liker jo deg så godt alle sammen, og... Faen, nå kommer hun jo! Bra med biler, så jeg. Fint, Willy. Nå, hva syns dere? Jo, ferdig med å skape ny motorhold. Ja, da er vi litt sent ute, tror jeg. 20-30 år i hvert fall. Nei. Min drøm er ikke å skape motor, men det er å henge seg på en trend. Du kan tenke deg når folk har jobbet som faen for å bygge opp en ting. Så slenger du deg på, vet du. Helt på slutten. Tar tak i det, da er den der. Minimalt forarbeid, maksimal uttelling. Da skummer du fløten liksom er hele greia, vet du. Det er det som er kunsten, liksom. Skal vi se. Jakkedress til deg. Få noen ferdige rockerakker i. Her skal det bli skikkelig saker. Skal vi se. Sånn, ja. Bra der. Bra der. Vakkert. Ok, nå skal vi jobbe litt. Nå skal du tenke deg. Her har vi scenen, hva? Mikrofonen din står der. Der har du publikum. Hva? Har du feelingen av den nå? Kom, nå skal jeg over til. Tenk hele tiden på at når du synger, sier jeg jo for eksempel. Det er det. Bruk barnetøy, vet du. Sier dem, her er jeg, og der er du, og titt, ikke sant? Kjør sammenlignet. Det er dere som lager kontakt som faen. Alt er fungert. Og så skal vi ha en gimmick. Jeg tror det er en sånn elstripper med karaten, vet du. Vi bruker boksing. Altså, skikkelig slag mot publikum. Aggressiv og fine, ikke sant? Tenk deg, nå skal jeg ta et eksempel på deg, Woledis. Hvis jeg skulle stå her, og til Maiken så gjør jeg sånn. Teller opp, 1, og 2, og 3. Og så opp der, og så 1, 2, griper Maiken, 3, og så er jeg gang og rocker. You gotta hold on me. Touch the sound of the voice, sexy
rock and roll. She said, play us a song we can dance to. Sånn kan en 21 år gammel bil se ut når folk gidder å gjøre noe med dem. Hvor mye betaler egentlig for en sånn som den der? Nesten like mye som en folkvogn, kan du tenke meg. Nei. Stemmer nok det. Stemmer nok det? Bare dra meg loddet du hadde. Komme her og prøve å gjøre lettjente penger på rocken, også med de restaurerte amerikanere. Folk her tok imot oss som faen, jo. Fordi de er med egne folk, ja. I alle fall ikke på grunn av de der utstuderte plastikkfaktene dine. Rocken var en livsholdning, det, gutten min. Det startet inni her. Inni her. Jo, jo, men Willy er vel også en... Elvis, han satsa han. Viste det der drittfine nordstatspublikummet hva det egentlig dreide seg om. Klart den bare fotograferte den fra beltet opp når den var på TV-en. Men noe sånt hadde aldri skjedd med deg, kamerat. For det hadde nemlig vært helt unødvendig. Folk er jo faen meg tomme i bollen nå for tiden. Er det flagget der du glaner på, eller?
Tror du vi skal lynsje han der negeren du har med på bassen? Nei, kutt ut da! Dere har skjønt litt, altså. Men dere er klar over at dette flagget symboliserer visse følelser. Følelser som Elvis, Janis Joplin og hele hurven klarte å uttrykke fordi de came from the salt. Det er det flagget symboliserer for meg. Tror en blærete nordstatsfan hadde tørt å satse på noe sånn som jeg bryr meg om? Sånn som Elvis begynte med? Nei. For disse følelsene var ikke fine nok. Og alt dette er dere i ferd med å ødelegge fordi dere faen ikke gidder å lette på revva nok til å finne ut hva det egentlig handler om. Nå er det faen med bare etteraping. Jævla apekatter. Du må ikke tro du forteller meg noe nytt, da. Selv om du er så gammel at du kunne vært faren min. Hvem vet. Kanskje jeg er det også. Du skjønner at jeg farta ganske mye rundt i den tida jeg. Du skjønner jeg for bitch. Ingen skal komme og fortelle meg hva jeg skal gjøre og ikke gjøre. Ha det helt klart for deg. Nei, du lar deg ikke hisse opp på det der. Altså. Det gjelder deg også. Ikke deg å sture sånn etter en frisk liten krangel, vel? Kanskje han der veterankaren på campingplassen traff noen ømme punkter på han, da, vet du. Eller kanskje han begynner å få problemer med fikseren? Faen ikke deg. Hør her, du må høre her. Vi hører hjemme i samme båt. Ja. Vi er nødt til å holde sammen. Samme båt, ja. Ja. Er du kaffel? Nei, ikke deg. Se, skriv nå. Helt herlig, altså. Skjønt, da. Takk skal du ha. Og du er skjønt. Se, Cecilie. Jeg sa det til, jeg skjønner. Du trenger oss. Den der rustete røyken din. Liv, da, som er sammen med han der. Gjett om hun skal komme seg fort ned på jorda igjen, da. Men det var jo bare fordi jeg aldri hadde flytt i sånn lite. En fantastisk opplevelse, jo! Sikkert. Mye bedre enn å hoppe rundt i bussen, i hvert fall. Villig, da, sier jeg! Det var jo dere som drømte om det der friliv på veiene. Jeg har jo aldri vært... Jo, du har da det, du også. Nei, jeg er glad med det. Jeg bryr meg ikke om det, så. Dessuten så var det han som kastet seg i armene på dem. Han er jævla rotten mot deg, men overrasker ikke meg, for de bryr seg bare om den der jævla musikken alle sammen når du kommer til stykket. Ja, faen! Skal du løpe etter nå? Tenkte jeg. Ikke faen heller. Nei, det skulle vært kvinnefolk hit. Slipper jeg å skrangle rundt i denne jævla bussen. Ja, du hadde vel blitt med du også. Skaff meg et håndkle. Hva om å prøve å hente det håndkleet selv da, Willi? Tror du at du hadde klart det? Liv, håndkle! Takk for lånet. Og så begynner det å bli litt vel mye fyll her, synes jeg.
trodde alle var oppført på stjerner. Jeg har hørt den før. Den var jævlig flott. Du er helt i 100 der oppe, jo. Ja, jøs, det er jævlig gøy. Får vel feire vi, da? Hva skal jeg feire? Nei, at samhold og kameratskap og fri i livet. Tom her. Ja, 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 det går som et helvede dette her, vet du. Det er helt topp. Haugesund var ingenting i forhold. Nei, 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 det er så fint, så fint. Og Willy, ja. Skreppen er helt våt i haka, du. Jo da, jo da. Er du der, det er så fint, så fint, så. Ja. Det er helt topp. Avlyse? Ja. Ja, ja, men. Å, ja. Ja, jøss, det stiller du for, det er klart. Ja, ja, men sånn. Uten underliv. Bare Rocky Mountains. Visst faen! Vi skal rett til Oslo. De gutta dine er så proffe at det er helt moro. Nå er alt åpent for oss. Hør på dem, da. Heier og skriker som faen. Men noe kontrakt? Neida, det har vi ikke sett noe til. Rocky Mountains. Nei, jeg føler meg litt tom igjen. Ja, hva skal hun her? Men det går nok. Bare slapp av litt, dere sa. Du, her inne er det bare adgang for orkestret. Det der, da. Du har tydeligvis å ordne her. Ah! Play us a song. Ja, oppe. Halv åtte, halv time for sent. Hvor er vi da? Bristol. Jeg har ikke en by da. When you wake, you see my eyes are ringing green. But remember what I told you, that I wouldn't try to hold you to the promises you made in this bed. Now the dawn will soon be glowing, and my heart will soon be showing how the memories just keep me hanging on to the shadow of the morning, 'cause I know that in the evening you'll be gone. Tara, er vi? Det begynner å bli på tide med litt... Hva faen? Begynner å bli på tide med litt kos i natturen. Har ikke glemt hva opplegget var fra starten av, vel? Du er liksom med, du, for å ødelegge for hele promotion-konserten. Jeg ble faen ikke med for dette stresset her, i hvert fall. Så nå stopper vi her, og så koser oss litt, griller noen pølser og... Dere kan ikke gjøre dette her.
faen i verdens viktigste avtale, Marakøy? Det vi gjør akkurat som vi har løst det, vi. Det var den avtalen vi hadde fra begynnelsen av. Ser som en flokk unger som er rømt hjemmefra. Synd det der med gubben. Stoppa bussen da, vet du. Krise med en gang, det. Han ødelegger for alle sammen, vet du. Og nå som det er så jævlig viktig at vi holder sammen. Leit å skifte ut folk også, men... Skifte? Hva sier Willi til det, ja? Nei, Willi har ikke protestert, han. Det er ikke noe å tenke på det. Så får du se å samle gjengen, du, da, når de har fått roa seg litt. Og hva du enn gjør, så husk en ting. At i morgen ettermiddag er dere i Oslo. Om faen sprakk, altså. Jeg satser alt jeg eier å ha på dere. If you promise to disappear from this neighborhood. Oh. Yeah, yeah, yeah. Do you? Hello, friend. Hey. Do you have a little krone? Krone, ja. Det er ikke god. Vær så god. Hei og i hall. Takk skal du ha. Du skal få din lønn i himmelen. Får jeg bomme en liten krona av deg? Gubben kuttet av. Du som har sånn suksess må vel ha en liten krone? Dø, hvis du syns jeg er en drittsekk, så si det heller til meg. En liten krone har du... Gi faen! Hvis dere fortsetter sånn, så går dere til å miste hverandre! En ting er å miste hverandre. En annen ting... Det er å miste seg selv. Selv om det går til helvete med resten av gjengen, så... Så bør du ikke gå til helvete med oss to. Nå er det vel på tide å velge for deg snart også, nå? Ja da. Men faen, altså, nå har vi jo sjanse til å komme noen vei. Klart med å stå på og jobbe som bare, faen, altså! Dere må også velge. De kommer hvert øyeblikk. De kommer. Ja, ja, ja. De har blitt litt forsinket. Beklager. Får litt mer drikke. Ja, ja, fint. Kom igjen.
Ja, kom igjen, kom igjen. Her, nei, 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 hvor skal dere nå? Hei, hei, dette er bare for innbytte. Du må da gå an forsiktig for å komme inn her også. Beklager deg, privat. Bare, nei, bare stikk av. Nei, slapp av nå. Nei, hold opp da. Du, dette kan ødelegge hele greia. Kan ikke si jeg liker noe særlig, herlig talt. Du, jeg kjenner en type der ut og inn. Kom fra samme miljø selv. Jeg vet akkurat hvordan jeg skal behandle hvis det blir noe tull. Nei, jeg liker ikke. Det gjelder bare å være myndig. Nå skal vi øyeblikkelig begynne arrangementet her. Jeg må be alle utenforstående om å respektere den gjennomføring som jeg har lagt opp til her. Takk. Det lille svarte tjuka, du kan ikke bare hive ut oss, vet du. Nei, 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 nei. Ingen som blir hivet ut her. Bare ta litt pent og rolig, så er det drink til alle sammen her. Vær så god, bare gå og forsyn dere. Og hvert inner, kan du ta ut noe mer på brettene? Bær ut, serier. Ja, sånn ja, fint. Vær så god, bare forsyn dere. Oi. Hei, Vil. Se her, er alt som teller. I morgen er du på samtlige førstesider. Nå har vi gjort det, skjønner du. Hun tar det opp til garderoben. Kom igjen nå. De har svingt deg opp fælt, se jeg sist. Jo, det går bra, det er det. Jeg tok meg en liten støyt, ja, man. Tenkte kanskje du ville smake på en av de gode, gamle, edle varene. Ja, da har vi ikke hørt så mye i tallet. Ta den kvasen. Dere i bandet, opp i garderobe B. Spiller mye bære, vet du. Ja. Eva, ny fin mikspult der oppe. Du får ta en titt på. Kom igjen. Du? Hør her. Etter det som skjedde der borte, vet du, så har jeg måtte vært nødt til å engasjere en ny trommeslager i bandet, jeg. Ja, slags det. Men du har ikke noe imot at jeg blir og ser hvordan gutta gjør det, vet du? Nei, jeg er jo gæren. Det er ikke personlig mitt, dette her. Det kan du bare takle deg selv for, dette her. Nei, visst. Det er det jeg mente, ja, også. Ja, nå er hele gjengen din klar her inne. Ja, flott. Takk skal du ha. Ja, mine damer og herrer. Nå har jeg den glede og ære å presentere det nye og spennende. Du kan vel ikke spille med en trommeslager du aldri øvd med før, vel? Det er nok ikke det verste problemet jeg kommer til å få, det. Oi. Hei. Det går bra med dere? Dere? Jeg er ikke med i den gruppa nå mer. Ikke med? Dere dro jo sammen. Hva? Vi gjorde jo det, men det gikk ikke det, gitt. Ja, dere kommer hit sammen nå? Ja. Vi skal møte Rocky Mountains! Yeah! Bak trommen igjen, vi. Stoler du på det, ja? Har du gjort det av gubben, Willi? Dø, hvem faen er det? Hvor i helvete har du gjort av gubben, da? Vi? Det er du som... Jeg spurte Tom en gang, ja, men du hadde ikke protestert, sa han. Protestert? Jeg har ikke hørt en dritt om dette her, jeg. Går det med karriere nå, Willi? Bare slapp av, for faen! Er det dette som skulle være noe nytt og spennende, denne rampen her? Kaller du kompisen min på ramp, eller? Herregud, da! Nå må dere være litt stille og holde litt orden her, da. Dere har jo fått drinker og alt mulig, jo. Hva? Ok? Nå setter vi i gang. 1, 2, 3, 4. Det er jeg som teller opp det bandet her, altså! Ja!
Ikke faen, han en av oss jo! Nei, unna! Gubben, her! Der i orden, du inne igjen! Synes jeg er redd, da! Men jeg har jo kontraktet her jo, for faen! Se her, her er hovedkontraktet! Det er ikke noe problem dette her, jeg skal unntage med en gang, jeg! Se! Så det her penger ligger, altså? Ja, bare tegn, du! Nei, det var vel ikke meningen at vi skulle se denne, vel? Jo, for faen, bare skriv under den! Litt sent. Ja. Jeg skulle ønske lykke til, ja. Nå som du skulle stoppe egne bein. Går det jo da, jo. Thank you.
forhold. Oh, oh, oh.